Hei alle sammen, lenge siden sist. Jeg har ikke lastet opp på denne kanalen på over 2 uker, og det er det flere grunner til. Det hele startet med at jeg ville fokusere mer på skolen, for jeg skulle ha masse heldagsprøver. Og etter det så hadde jeg 4 hele dager med fri, som jeg planer å fokusere alt sammen til å lage videoer. Men så har det seg sånn at akkurat da bestemte kroppen min seg for å bli syk. Da hadde jeg ikke energi eller det jeg trengte for å lage videoer. Men når jeg ikke ble syk lenger, så begynte jeg plutselig å tenke over om jeg egentlig var fornøyd med det jeg lagde. Og så tenkte jeg også på hvor stressende var å ha den fristen om å absolutt laste opp en gang i uka, samtidig som jeg går på videregående. Det jeg kom fram til er at jeg ikke er fornøyd med det jeg laster opp i dag. For min del så føles det jeg legger ut nå alt for, hva skal jeg si, pressa ut. Jeg vet ikke om det gir mening. Jeg på en måte har tvingt meg selv til å legge ut videoer da. Og det kan godt hende du synes det jeg legger ut nå er underholdende, og det kan godt hende du synes det jeg legger ut nå er morsomt. Men for min del så er jeg ikke fornøyd med det jeg legger ut. Først så pleide videoen min å ha en viss mening. Nå er det bare sånn at jeg bare legger ut for å legge ut, føler jeg. Og så synes jeg også at kreativiteten min også er utbrent eller noe. Jeg har bare generelt vært veldig demotivert til å lage videoer i det siste. Jeg hadde egentlig filmet ganske mange videoer, men mens jeg bare satt og redigerte gjennom videoene, så bare innså jeg hvor utrolig shit jeg synes det jeg lagde var. Jeg synes at det ikke har vært like gøy å lage videoer som det har vært tidligere. Selvfølgelig så setter jeg utrolig stor pris på alle dere som har støttet meg, og alle fanbrukere, og alle som har fått kanalen til å gå over 50 000 abonnenter. Det er helt... Det er helt vanvittig. Når jeg ikke har meg selv med på det jeg lager, så føler jeg at det blir litt dumt. Jeg kommer ikke til å slutte å lage videoer. Det tror jeg aldri kommer til å gjøre, for jeg synes det er gøy. Det kommer bare an på hva jeg lager. Men sånn som det er nå, når jeg må stresse med å få god karakterer på videregående, og stresse med å legge ut en video hver uke, så passer liksom ikke det, for jeg får ikke planlagt videoene like godt som jeg pleide å få. Og da blir det bare suppeinnhold, synes jeg. Jeg har lyst til å gå tilbake mer til å lage sketcher og sånne ting som det. Jeg har lyst til å gå over til mer kreative ting, men det kommer til å ta lengre tid. Så derfor har jeg bestemt meg for å ta en pause. På en måte, men ikke helt. Det kommer ikke til å komme video like ofte, bare når jeg har en bra idé. Livet mitt de siste månedene har vært at jeg står opp sånn klokka 6:30, kjører i cirka en time, fordi jeg bor ganske langt ifra videregående skolen min. Og så kommer jeg hjem klokka 5, og da jobber jeg bare med videoer. Det er ganske usosialt når jeg bare stenger meg inn på rommet mitt med en gang jeg kommer hjem. Jeg har sjelden tid til å være sammen med venner, og spille gitar, eller ha andre fritidsaktiviteter. Så YouTube har blitt en veldig oppslukende del av tiden min. Og det i seg selv er ikke nødvendigvis et problem for meg, men når jeg ikke synes det er like gøy som før, da er det et problem. Så jeg har ikke peiling på hvor ofte jeg kommer til å laste opp, og jeg har ikke peiling på når jeg kommer til å laste opp neste gang. Jeg har vel lyst til å lage en bra sketch om 50 000 spesial, og være mer kreativ generelt. YouTube er noe jeg vil drive med fordi jeg har lyst til å gjøre det, ikke fordi andre har lyst til at jeg skal gjøre det. Da føles det bare som en jobb for meg og ikke en hobby. Det er i hvert fall sånn jeg ser det, men jeg vet jo at det er veldig mange av dere som synes det jeg legger ut er underholdende. For å oppsummere så kommer det til å komme færre videoer, men det kommer til å være mer baktanke bak hver video. Jeg håper virkelig dere forstår, og at dere fortsatt støtter meg. Til alle som gjør det, det setter jeg utrolig, utrolig stor pris på. Det er ikke noe grunn til å unsubscribe, jeg kommer fortsatt til å laste opp videoer. Men hvis du synes det er et problem at de ikke kommer like ofte som før, så, be my guest. Dette virker som en veldig depressiv video, men for å være ærlig, så tror jeg kommer til å ha det mye bedre etter det. Jeg tror dette er et veldig bra valg for min del. Tusen, tusen takk til dere som så på videoen. Ha det bra. Kan jeg være noen som jeg vil være?